1 og P2. Ikke sant? At vi vet på de prisene her, vi bare setter de ikke inn. Så vi skal finne noen av verdien x1 og x2 som en funksjon av m på inntekt, P1 og P2. Og da har vi to betingelser som vi bruker til å finne den optimale verdien. Vi har en budgettbetingelse som egentlig er bare vår budgett. Og det jeg sier at vi skal bruke hele budgett. Okay? Hvis vi ikke bruker hele budgett, så kan vi kjøpe litt mer av verdikodene, komme på en høy nytt nivå, og få